Etter svartedauden var over halvparten av Norges befolkning strøket med, og det var nå så få igjen at vi måtte gå i union med Sverige. Norge feiret 17. mai sammen med Sverige helt til 1380, da vi gikk i union med Danmark i stedet. Men svenskene likte tydeligvis å feire 17. mai, og i 1397 dannet de sammen med Danmark og Norge den såkalte Kalmarunionen. Men denne gang under dansk ledelse. I 1521 ble svenskene tydeligvis lei av å gå i 17. mai-tog sammen med dansker, og gikk ut av unionen. I 1814 ble også nordmenn lei av å gå i 17. mai-tog sammen med dansker, og riksforsamlingen på Eidsvoll ble innkalt. Eidsvollsmennene vedtok den norske grunnlov, noe som igjen ga støte til den moderne 17. mai-feiring, slik vi kjenner den i dag. Dette likte ikke svenskene, og bare 3 måneder etter måtte vi igjen i union med våre naboer fra øst. Denne unionen varte frem til 1905. Så endelig 17. mai, slik vi kjenner den i dag.